my god. Nå skal jeg anmelde Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Det en munnfull av en titel. En mor utfordrer sheriffen og politiet til å løse drapet på hennes datter, noe hun gjør på en uvanlig måte, med Frances McDormand, Sam Rockwell, Caleb Landry Jones og Woody Harrelson, blant annet. Three Billboards Outside Ebbing, Missouri har suveren skuespill og kule, interessante karakterer. Litt sånn at du kan hate dem i noen scener, mens i en annen scene så får du plutselig veldig medfølelse for dem. De fleste karakterene tidvis i hvert fall ganske komplekse. Ingen karakterer her som liksom svart-hvite. Det synes jeg godt. De gjør feil, de går for langt, de gjør kanskje ikke nok. Ja, det alt mulig forskjellig sånn. Det kult. Det jo veldig menneskelig å ja, gjøre feil og ikke være perfekt eller ikke være kun på den ene eller andre måten. Frances McDormand bærer filmen i veldig stor grad. Karakteren hennes har skikkelig bein i nesa, og hun har noen veldig tilfredsstillende scener som sånn der, yes! Du husker kanskje hun fra Fargo-filmen, forresten? Jeg likte i hvert fall hun veldig godt her. Hun passer bare veldig godt i denne rollen her. Jeg kan ikke helt se for meg noen andre kunne spilt hun. Ja, hun passer i hvert fall veldig bra. God casting der. Filmen har en interessant handling med noen uventet turns. Jeg visste veldig lite før jeg så den. Noe som alltid det beste, spør du meg. Dette en sånn film som vekker litt følelser hos seeren. Den har en ganske ubehagelig scene som inneholder vold. Jeg ble litt sånn her... At du blir litt opprørt liksom, for at det ikke behagelig. Jeg elsker vold på film, men ikke til enhver pris. Jeg elsker vold på film hvis det noen som fortjener det. Og så var det et par scener som jeg fikk lyst til å liksom... klappe litt i hendene, fordi det var så akkurat det du håpte. Det litt sånn følelsesmessig rollercoaster-film. Det i hvert fall tre separate scener som vekte skikkelig følelser i meg, som jeg var litt sånn der som liksom får deg til å ja, det... Filmen prøver å lykkes i stor grad med å si noe om hvordan det å være menneske, sånn som kan si det. At vi sammensatte, at vi gjør feil, at vi kan forandre oss. Og der ligger faktisk litt av min kritikk også, for jeg synes kanskje noe av karakterutviklingen her var litt overdrivig, eller litt hard å svølge. Ikke at jeg ikke likte det for så vidt, men jeg følte bare at det krasjet litt med andre deler av filmen da. Og et par ting kanskje laid on litt. Too thick. Kanskje smøres litt tjukt på brødskiva. Og så synes jeg at det litt mange ting som blir hengende i lufta. Jeg følte litt at jeg hadde sett 3 av 4 episoder av en miniserie. Bare sånn, nei, det her noe som litt i vinden nå for tiden? Jeg synes jeg har sett det litt mye. Jeg synes jeg har sett det flere steder i det siste. Uansett, score. Jeg hadde litt miksa menn, høye forventninger. Jeg likte filmen, ingen tvil om det. Men det Otterklubben? Altså... Jeg hadde lenge tenkt en sterk 7-er, men så litt sånn, kanskje det en svag, kanskje klar å scratche seg fast til en 8-er. Altså, talkarakteren jeg gir egentlig bare en formalitet nesten. Jeg tror jeg sier en ganske svak 8 av 10 til Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Det var mye bra her. God, kul stemning, uventet ting, litt sånn der, ja, jeg liker Woody Harrelson. Det går ned! Jeg liker Sam Rockwell, og jeg liker hun Frances McDormand, og jeg liker han Caleb Landry Jones. Han en sånn litt snodig type som spiller blant annet i Get Out, som kanskje har sett, og en veldig ekkel sykdomsfilm som jeg ikke husker for helt nå. Men uansett, han og likte jeg godt. Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Må trekke pusten djupt for å si den titelen. Kommenter, abonner, like eller dislike. Har du sett Three Billboards Outside Ebbing, Missouri? Hvis du liker anmeldelser av filmer med ofte en liten intro, det bare å abonnere på meg.